tiden så la vi ut en video og fortalte alt det gøy vi har gjort det siste året. Gid jeg kunne gjort det samme i år. Hvem er Trond Sandven, Kasper? I Bergen så er han kjent som en mann med et stort nettverk. De rikeste i Bergen skiller seg litt fra for eksempel finanseliten i Oslo. De er opptatt av tradisjoner og har i større grad sin egen kultur. I denne kulturen så har man en forkjærlighet for dyre britiske biler. Og disse bilene, de er det Trond Sandven som skaffer. Det har vært litt spesielt, og det har vært utfordrende på alle mulige måter. Jeg vet, mennesker, vi som er skapt som sosiale individer. Vi lover jo at i 2021 skal vi ta igjen alt det tapte. Vi skal sørge for kundeventer, vi skal sørge for isbanekjøring, vi skal sørge for fester, påskepartier, afterski, ride on trip-turer. Store forsamlinger her med Halvor Bakke, Bjarte Hjelmeland, våre gode samarbeidspartnere. For det ligger litt i Sandvins DNA. Å, det er gøy. Å ha det gøy sammen med kundene våre. De er jo tross alt de som er grunnlaget for vi eksisterer. Så på tross av det kjedelige året, så har vi mye å se frem til. Vi er heldige her oppe, i lille Norge. Og det blir jo faktisk bra til slutt. Du blir jo lagt merke til denne bilen. Ja, det håper jeg virkelig. Jeg elsker kvalitet. Jeg elsker ting som ikke alle andre har. Jeg er ikke som alle andre, og det vil jeg skal gjenspeile bilvalget mitt også. Og det å kunne ha en bil som er røff, barsk, på eventuell oppussing, hvor jeg er mye ute på, i skaven og på fjellet, så er det perfekt. Og ikke minst all vanlig kjøring man gjør også. Så det er liksom, og så vil jeg synes. Jeg synes det er gøy å synes. At folk kikker etter bilen min, jeg elsker det. I tillegg til å være dus med eliten, så er han også engasjert og hjelpsom og generøs og kjent for å være med der det trengs å ta i et tak, som ved store dugnader og pengeinnsamlinger. Og akkurat en slik dugnad er nå under oppseiling. Har du hatt et bra? Hatt et utfordrende år. Første halvdel av 2020 var steindårlig. Det var virkelig dårlig. Så har vi vært kreative, må jeg faktisk skryte av å si. Vi har tilpasset oss markedet og kommer ut med et godt år, ja. Masse hardt arbeidende, dobbelt så god innsats for alle. Og truffet på en del andre segmenter, nyere brukte biler. Du kan få en Jaguar med 30 000 kilometer for cirka 30% av nybilprisen som det går noen årene å få. Så er det et marked som vi har truffet der. Det er en kreativitet og så lang erfaring fra Espen her hos oss, som er unik på å finne nye ting. For han føles jo helt ny. Ja. Så han er jo tight som bare det. Kan godt vare på det. Det er det, ja, det alt andelig handler om. Ja, men det, du, med en billig bil og en dårlig bil, så kan du jo ta godt vare på, men den er jo ikke like tight etter mange år da. 23 år, sa du at denne var. Ja. Så har vi funnet et marked som vi ikke trodde eksisterte. Det er amerikanske muskelbiler. Litt sånn helt annerledes enn det tradisjonelle sånn, men litt luksuriøse, litt konservative. Truffet masse spennende nye kunder med helt andre interesser enn det vi har. Og jeg har fått en god relasjon inntil de. Det er akkurat sånn som Kim Kardashian har. Jeg og hun. Jeg og henne, mener jeg. Han TV-skjerm. Kan jeg sitte bak, ta i god sørre og sånn sånn. Alle sitter og spekulerer hvordan neste år blir, og du skal slippe å spekulere i korona. Men sånn rent forretningsmessig, hvordan tror du butikken går? Jeg tror det blir bra. Jeg må først si at det har vært mange som har snakket om at vi ikke har fått reist. Altså. Jeg må si tusen takk til alle de i Norge som har vært her hjemme, brukt penger, sørget for at næringslivet i Norge har overlevd. Og vi har solgt masse biler i år. Jeg tror vi kommer til å selge enda mer biler neste år. Vi får for våre sted med Jaguar Land Rover masse nye modeller. Men det blir en kamp, for vi har utrolig mange dyktige konkurrenter der ute. Blir det en fin jul for familien Sandven? Familien Sandven feirer den på fjellet som vi pleier.
Og heller så blir det en kort jul. Vi er ikke ferdig med 2020, så det blir nå ned igjen å jobbe i romhjul for vår del. Og vi håper på en fin jul, og håper at alle våre kunder, samarbeidspartner og alle dere andre der ute får en fin jul. Gir vi de pengene som vi ble enige om på bilen, og så kan du i mellomtiden selge den en til. Du får bilen tilbake. Oi, da ble jeg rørt. Vi har gjort i tro tradisjon i år, som vi har gjort alle de andre årene. Vi har valgt 5 personer, familier, som får 10 000 kroner hver. Slik at de også kan ha en god jul. Vi kan ikke redde alle. Vi kan i hvert fall sørge for at noen der ute kan også glede seg over at vi har hatt et godt år.